Norges kanskje flotteste og mest spektakulære fjelldal. En skikkelig godtur. Bli med på tur gjennom Utladalen. Utladalen er en dal som strekker seg fra hjertet av Jotunheimen og ned til Øvre Årdal. Den regnes som Nord-Europas dypeste dal og kan by på flott turterreng og kanskje den råeste utsikten man finner i Sør-Norge. Turen fra Turtagrø på Sognefjellet og ned til Gjelle i Øvre Årdal er på ca. 36 km. Vi delte opp turen i tre etapper. Turtagrø til Skogedalsbøen. Skogedalsbøen til Vetti. Og Vetti ned til Gjelle. Siste etappe er litt kort, og det er mulig å legge inn en overnatting på DNTs selvbetjente hytte på Vettismarki om man ønsker å jevne ut de to siste etappene noe. Vi parkerte på Gjelle. Herfra går det rutebuss opp til Turtagrø. Fra Turtagrø satte vi kursen innover Helgedalen, lettgått på god sti og noe anleggsvei til noen damanlegg, til å være innerst i Helgedalsbåten. Her blir det noe brattere, og det er ca. 200 høydemeter til å være oppe på Ekerhytta. Fra Ekerhytta og innover mot Keiserpasset er det mer småkupert, men det er jevn stigning oppover. Da er vi på turen høyeste punkt på Keiserpasset. Vi har kommet opp derfra fra Turtagrø. Den gjengen som har vært på Fanerokken oppå der, de kommer ned skråningen der. Så møtes det bort på stikrysset der. Og så skal vi videre nedover dalen der. Etter bare 150-200 høydemeter ned ble terrenget betydelig mer frodig enn på vestsida av Keiserpasset. Etter hvert får du også øye på etappens mål, Skogadalsbøens turisthytte, som ligger i hjertet av Utladalen. Skogadalsbøen ligger vakkert til i Utladalen. Her er det som tida har stått stille, og det er lett å få tankene på kongsgårdene i Ivo Caprinos fremstillinger av Asbjørnsen og Moes eventyrfortellinger. Som vanlig er det god stemning og god mat på DNT sine hytter. Neste dag satte vi kursen videre nedover Utladalen. Selv om vi sier nedover, så er det 2-3 timer med jevn stigning fra Skogadalsbøen sørover i skråningen til man tipper over en rygg og kan starte nedstigningen mot Flaskedalen.
du kommer på denne kanten over til Fløskedalen, har du god og flott utsikt oppover i dalen hvor du kom fra, og videre nedover i dalen. Du ser hvor djup denne dalen er, i tillegg har du flott innsyn i flere av sidedalene. En fin plass for en kafferast. På de neste 4 kilometerne ned til Vettismarka er det et fall på ca. 500 høydemeter. DNT-hytta på Vettismarka er ny for året. Vi tok lunsjen på trappa her. Videre fra Vettismarka er det bare 1 kilometer til en av turens mange høydepunkt, Vettisfossen. Den er Norge og Nord-Europas høyeste uregulerte fossefall, med et fritt fall på 275 meter. Etter Vettisfossen skal vi ned fra dette plateauet, og det betyr kraftig nedstigning. Stien slynger seg ned klippen ca. 300 høydemeter på ca. 1 km. Framsida av låra var veldig fløy da vi var nede på Vetti gård hvor vi skulle ligge over. Siste etappen fra Vetti og ned til Gjelle var nesten som en restitusjon å regne, 5 kilometer på for så vidt kjørbar vei. Selv om etappen var kort, var den flott med blant annet mange flotte fossefall. Nede på Gjelle stod bilen og ventet på oss.